Ja, så flink ut. Hei. Legg seg. Legg seg. Legg deg. Tok du av skjetter, eller? Åh, takk. Tante, her finner jeg en god bit, altså, kan jeg. Nei, der. Så, herre min. Tante, jeg sitter først, da. Sitt. Åh, ikke også. Du får jo det på en måte også, da. Jeg tar Eivind en hilse på vår selv. Slipper det masse andre mat, da. Jeg tror kanskje han liker meg. Jeg skal bli med. Kom da. Kom da. Kom da. Kom da. Hehehehe